du fikk en glad nyhet i slutten av forrige uke. Du kan være med for fullt igjen. Hvordan er det å være med tilbake? Nei, det er artig det å sluttsette gruppa igjen og kunne trene for fullt. Og jeg fikk min første kamp på mandag, og det gikk greit, så jeg er tilbake i bedre slag nå. Allerede på lørdag er det kamp mot Elverum. Hva tenker du om den kampen? Nei, det blir en tøff kamp det, så klart. Det er jo første Hedmarks derby i år. Så jeg håper at jeg kan få være med i troppen og se hvordan det går ut fra det. Jeg regner med at du ønsker å spille deg til en fast plass på Kiel-laget. Hvordan skal du få til det nå? Nei, så klart blir det tøft etter den kjempestarten vi har fått. Men jeg må bare gjøre mitt beste og gjøre det jeg er god på. Så får jeg se om det holder. Armen, er den helt fin, eller hvordan ligger den? Nei, jeg må trene og spille med skinna i hvert fall en måned fremover. For det er i hvert fall, jeg har ikke så mye muskler der rundt enda, så jeg må, men det går rett. Treningene i uka har vært greit i forhold til forberedelsene mot Elverum? Ja, det synes jeg. Det var en ganske tøff økt i går, mye spill, og vi fikk ordnet på en del ting, så jeg tror vi er ganske bra rustet.